Hallå, jag skrev till er. Nej, fan, skriv. Jag tror att jag fortsatt blogga. Ja, whatever that was. Oj, starta på topp. Ser man, kanske ska sätta den någon plats. Så, den förra vloggen så fick du ju se att jag testade mig för corona, inte bara en gång, men härliga två gång. Och det endte alltså med att Kasper drog tillbaka till Tromsø när jag fick dubbel negativ och jag måste vara helt alena för jag var fortsatt i karantän. Så jag var helt alena, mötte inte en enda person på 5 dagar. Och förresten, för vi kommer mer in i detta, så husk att like videon, ge mig en tumme upp och allt det där. Dere skjønner. Så idag tar jag dere rett og slett med på en god gammeldags vlogg med allt jag gör idag. Alltså, se folkens, se. Så nydelig det utenfor nu. Solen begynner å skinne innover. Og jeg tenker, der ligger det en pakke til meg. Så det er jo hyggelig. Siden det er morgen har jeg jo nettopp stått opp og har ikke på meg sminke enda. Eller har på meg gamle løsvipper. Og så har jeg på meg, ja, self-tan, glød, medium, som jeg smurte meg med i går. Den har jeg ikke dusjet av det overflødige, men noen ganger så går jeg bare lengre. Så fargen er on fleek. Synes jeg da. Jeg elsker å føle meg litt brun og litt fresh. Og den her pyjamasen er kun på meg overdel. Rumpa er bar. Den rumpa er fra mange ulike steder. Først var det Tyrkia, så var det USA. Og kimonoen er fra min egen kolleksjon med My Muse. Og den legger jeg link til i bioen under her. Så har jeg noen gang vist dere det her? Nakenbildet av meg selv i bokhylla mi. Sikkert. Jeg har sikkert vist det 500 ganger fordi at jeg liksom I'm proud. Men nå vil jeg vise det igjen. Et bilde av meg når jeg var et barn. Men jeg kan alltid se at denne jenta her, hun har vært en posør. Og så har jeg også på meg, ja, tøfler fra min egen kolleksjon med My Muse. Altså, de er de deiligste ever. Det er som å gå på en sky. Jeg skal gå ut og se hvor pakken var fra. Sola skinn, og det er dritfint vær ute, men holy fuck, det er dritkaldt. I dag har jeg en, ok, for det første, så er jeg litt flau over hvordan det ser ut på kjøkkenet vårt nå, fordi tada, noen spiste pasta i går, og med noen så mener jeg meg, for det her var min porsjon, og det var Kats porsjon. Han likte det ikke. Hvordan kan man ikke like pasta, I wonder? Så, nå skal jeg spise frokost, før i dag er det en relativt rolig dag, og det er på mine rolige dager jeg liker å vlogge, fordi da har jeg faktisk det pusterommet til å kunne snakke med dere underveis, you know? Så, ja. Altså, det er litt å spise til frokost, det vet jeg bare. Og det her har jeg sagt på story en gang, men jeg føler det er kun meg og gamle menn som liker det, for jeg har aldri sett. Ikke det at jeg driver og ser i folk sine frokostskap, eller vet egentlig ikke at folk spiser frokost, men jeg har bare aldri tenkt at noen andre enn meg liker det. Og litt vegansk melk. Jeg vet at det er mange folk i verden som har det verre og har opplevd karantene og korona mye verre enn meg, for jeg var jo tross alt kun alene, helt alene i 5 dager, men de 5 dagene var for meg. Man skulle kanskje tro at jeg ville ha brukt de dagene og utnyttet dem på å skrive mye, som jeg alltid maser om at jeg må gjøre. Men man mister helt inspirasjon og motivasjon og glede når man føler seg så utrolig ensom. Og jeg bare så stories til venner som hadde bursdager og gjorde ting, og jeg følte meg utenfor og ville ikke si til noen at jeg var i karantene heller. Så jeg håper det er min siste runde i karantene, og min siste runde med en sånn corona-scare. Men jeg tviler på det. Jeg tror jo at vi alle kommer til å få corona, eller jeg vet egentlig ikke. Ok, jo. Jeg har et hår i maten. Riktig nok mitt eget hår, åpenbart, for at det er som har laget den, men still. Ok, da begynner vi med Q&A igjen. Hvorfor er det så viktig for deg å hele tiden vise hud? Virker som du er helt obsesst med det. Det er ikke viktig for meg å hele tiden vise hud. Jeg viser ikke hud hele tiden. Det er like viktig for meg å vise hud som det er på en måte å ikke vise hud. Jeg
det bare er. Altså, jeg liker å ta bilder av meg selv i lite klær. Du kan godt kalle det såkalt obsessed, men jeg synes at det er gøy, hyggelig, en estetisk ting. La oss ikke glemme at jeg er en voksen kvinne på 25 år. Jeg er ikke et barn på 11 år. For å svare helt ærlig på spørsmålet ditt, ja, det er viktig for meg, fordi det er noen ting jeg liker å gjøre. Og det er noen ting jeg kommer til å fortsette med å gjøre, og det gjør meg glad. Og jeg håper at alle bare gjør de tingene som gjør dem glad. Så la meg poste bilder av kroppen min. Jeg skjønner literally ikke hvorfor det kan være så provoserende, eller det er jo fordi jeg er operert. Men hadde jeg ikke vært operert og gjort det, så hadde jeg fått kritikk på det. Kvinne. Jeg føler kvinne får kritikk uansett hva man gjør, hvis det handler om å ta kontroll over sin egen kropp. Kan man bruke self-tan når man skal opereres? Altså, jeg får ofte sånne spørsmål som: er jeg nettopp til tatuering? Kan jeg bruke self-tan? Kan jeg bruke det hvis jeg skal operere? Og jeg ville jo ha sagt at alle medisinske spørsmål, eller sånne type spørsmål, bør du jo høre med legen din om. Eller tatoveren din om. Ikke meg. Hør med legen din. Hør med den aktuelle personen. Jeg er livredd for å gi noen helt feil råd på det her. Jeg skal bare spise ferdig. Dere vet, mukbang is not really my mukbang. Den ekle maten her, ja, det er virkelig ikke min greie. Så vi snakkes om 2 sekunder når jeg er oppe på rommet og skal velge klær. 1, 2, 3. Så siden jeg skal på trening i dag, så skal jeg pakke med meg i veska. Dette er forresten den aller første dyre veska jeg kjøpte noensinne. Det er en Celine. Men så har jeg bestemt meg for å aldri kjøpe en så dyr veske igjen. Nå synes jeg det er helt sykt å tenke på at jeg har brukt 20 000 kroner på en veske. Jeg synes faktisk det er litt kvalmt. Jeg tar vare på de jeg har, men jeg kommer aldri til å kjøpe en ny veske som er like dyr igjen. Det er i hvert fall sikkert. Så, i dag tenkte jeg at jeg skal ha på meg en kjole. Det er så teit, for jeg må sjekke om den ikke er skitten sånn. Hvorfor skulle jeg hatt skittende klær i klesskapet mitt? Men det skjer. Det forekommer. Da bytter jeg til en kjole. 1, 2, 3. Men som jeg sa til dere i sted, så er det jo kaldt ute. Siden det er kaldt ute, så kommer ikke det til å holde. Og jeg har jo kommet ut med en ny kolleksjon med skappel nå. Som jeg også kan linke til i bioen. Det er mye lansering om dagen, og jeg er like stolt av dem alle. Fordi jeg legger så mye i det. Jeg vil at det skal være helt perfekt. Da var det plutselig et perfekt høstantrekk. Der var baggen pakket. Ja, ja. Dronningen av system has appeared. Men jeg har også tatt med meg, ja, umulig å se, men litt treningsutstyr. For jeg skal på trening. Og de nye skoene mine som jeg snakket om i forrige video, som jeg fortsatt er like fornøyd med og obsessed med. De heter Nike Zoom Fly 3. Det sa jeg ikke i den forrige videoen. Jeg tror nok, nå har jo jeg blitt skikkelig glad i å løpe, takket være den appen som jeg snakker med dere om, den Couch to 5K. Jeg bruker den kanskje 5 ganger i uka. Og jeg vil anbefale alle som er glad i å løpe, eller tenker at de skal bli glad i å løpe, å dra på løpelabben og få en løpetest, fordi at selv om jeg elsker disse skoene, så er det ikke sikkert at de er for alle og passer for din teknikk. Og det her kan jeg veldig, veldig lite om. Lol. Nå så jeg mitt improviserte i stedet når jeg satt i sofaen og skulle filme meg selv. Så lagde jeg et improvisert kamerastativ av alle lyse, ja, greiene våre. Lol. Og by the way, der er herregenseren her på meg nå. Døra. Men skappelsamarbeidet denne gangen er jo med meg og Kasper. Så kolleksjonen er for herre også. Det er jo superfint, og vi er veldig stolt. Derfor har vi det liggende på stuebordet. Åh, jeg er en sånn tidsoptimist. Jeg tror, skal vi se. Jeg tror alltid at jeg har helt ekstremt mye bedre tid enn det jeg faktisk har. Det er 2 ting som er typisk meg av veldig dårlig karakter. Tidsoptimist, og at jeg alltid får parkeringsbøter. Og de to går vel egentlig hånd i hånd. Bye bye. Hvis det er noen andre som liker denne lille peculiar frokostblanding, let me know. We can start a club. Dette er en sånn type kjole som du bare vet kommer til å gi meg nippslipp i dag. Fordi jeg er obsessed med å være lettkledd. Er det noen ting jeg har glemt nå? Garantert, jeg er verdens dårligste du kommer til å se. Why don't you just check your bag? Ingenting glemt. Og så er jeg på meg høyhjelte skogitt. Jeg bestemte meg for at hver dag de siste dagene der det er litt sol eller ikke snø,
så skal jeg pynte meg, for vi vet jo enda ikke, Gud vet hvor lenge til vi kan reise til utlandet eller gjøre noen sånne type ting, så jeg skal makse hver dag her hjemme som om jeg var i utlandet og pynte meg litt og ha høye hæler og alt det der. For det gjorde jeg ikke i sommer, da bare ga jeg faen. Oi, jeg trodde jeg skulle se supersexy ut nå. Oh my god, ikke ta bilder av meg. Så da er jeg på vei til Ragnhild. Herregud, jeg kan ikke gå og prate til dere med solbriller. Nå er jeg på vei til Ragnhild som skal sminke meg fordi at jeg skal filme senere i dag. Og fordi man må liksom få ting til å passe i kalenderen, så må hun sminke meg før trening og så videre. Men jeg er ikke veldig egentlig en sånn svette person. Jeg svetter ikke så mye, så det går greit å sminke før trening. Ja, så that's about it. Dere kjenner jo denne ruta her akkurat nå. Meg som går til bilen min. Og hvis jeg skal gi denne dagen her en score basert på hvordan jeg føler meg så langt i dag, fra 1 til 10, så vil jeg faktisk gi det en 8-er, og det er bra. Jeg føler meg uthvilt, jeg føler meg glad, jeg føler meg inspirert. Så ja, men jeg hadde, det var noen veldig, veldig mørke dager når jeg var i isolasjon. Jeg hadde super mye, ikke, jeg hadde det der som jeg snakket om før, derealization, som er det verste jeg vet. Der jeg føler at ingenting er virkelig. Jeg hallusinerte masse, jeg turte ikke, altså jeg kunne jo ikke gå på butikken engang, men jeg turte liksom knapt å se på tv-serier, hvis du skjønner, for det ble bare for mye. Jeg var så lost og fortvilt, og jeg fikk ikke til å skrive så mye som jeg hadde håpet på. Jeg følte meg bare helt dum. Så takk Gud for at jeg er ute av det, og jeg nyter seriøst hvert jævla sekund jeg ikke føler det sånn. Jeg er en person som er så spesiell, jeg setter så pris på blomster. Gud, jeg hater når folk er sånn, I appreciate the little things in life. I'm just touching flowers, because I'm such a special human being. Men altså, chill, jeg synes de er fine å se på, at de gjør meg litt glad. Men blir ikke alle typ glad av fine naturfenomen? Ja, ja, nå går jeg til bilen. Skal vi se. There it is. Min lille elskverdige. Men, Gud. Ok, den bilen. Som jeg sier til dere hver gang jeg kommer inn i bilen, nå må jeg skjerpe meg, for det er alltid rotet her. Jeg mener, hallo, hvorfor tar vi det ikke bare ut med en gang? Men, sånn klarer ikke vi å tenke, tydeligvis. Vi bare, nei, vi lar det være der til neste gang det blir helt stappfullt oppi der, og I can't deal with myself. Men nå skal jeg kjøre til Ragnhild, og jeg beklager at dette lyset her er helt grusomt. Skal høre på musikk, og hvis dere trenger noen tips til musikk, så har jeg en spillliste på jeg nevnte det her forrige video også, men jeg vil bare presisere det, for denne spilllista er amazing. Den heter Glød, altså Glød med en svensk ø. Sånn ser den ut på Spotify. Og det er bare sånn throwback-musikk, typisk sånn jentemusikk, litt sexy R&B, litt old-school pop. Jeg har brukt så mange timer på å lage en spillliste, og jeg tror dere kommer til å enjoy den. Enjoy it. Jeg lagde den i utgangspunktet sånn at man kunne ha noen ting å høre på når man tar på seg glød for å bare komme inn i det. Nå blir det tan, den gode viben. Men så funker bare spillista til alt. Den funker til fest, den funker til når du er lei, den funker til når du er glad. Så ja, listen to it. Det skal jeg gjøre på vei, og så snakkes vi hos Ragnhild. Mwah! Så her skal vi sminke, og der er Mia, alltid med, alltid glad. Alle kommer til å spørre hvordan rase Mia er, så Mia er en Cavalier King Charles Spaniel. Yes. Jeg får til og med alltid et spørsmål om hvordan rase Mia er, når hun dukker opp. Som du kanskje ser, så har jeg tatt self-tan, og jeg har ikke skylt den av enda. Nei. Så jeg er litt sånn, du må bare typ offre din farge. Jeg vil bare ha en tan glowy look, egentlig. Tan glowy look. Så og store øyne. Så nå, helt uten sminke, og så ses vi om noen sekund når eller noen sekund, for dere blir det noen sekund, men for oss tar det kanskje en time, litt under en time å sminke. Nå er jeg uten make-up, så tar vi en, to, tre. Voilà, der var sminken ferdig, og Ragnhild, den fantastiske make-up-artisten, har lansert sine egne vipper, og det de også har på meg nå. Jeg tror jeg snakket om det i en video tidligere, men det er i alle fall fantastisk fine løsvipper. Superfine.
Så bare gå på Ragnhild sin Instagram, som dere kan se her. Og så finner dere info om hvordan dere kjøper de. Da skal jeg slenge på meg klær, og så kommer jeg av gårde på trening. Og jeg er jo forsinket som den tidsoptimisten er alltid det, og blir sittende i bilen og scroller på telefonen når jeg egentlig burde gå ut og gjøre ting, som alltid. Så derfor var jeg også sen hit i dag, beklager. Og jeg skal nå get cracking. Ting jeg ikke burde gjøre når jeg egentlig burde dra. Vi ses. Vi ses. Ta med deg der. Ja, ta med disse tingene. Så, da er jeg plutselig i garderoben på treningsstudio. Det treningsstudio jeg går til er et som kun har personlige trenere. Og her skal dere få møte meg. Dere skal få møte meg. Og PT-en jeg har her, som jeg bruker på styrke. Så, let's go! Hei. Hei, Adrian. Min personlige trener. Og hva skal vi gjøre i dag? Du har ikke helt sett på her ennå. Ok. Varme opp, overkropp og noen ben. Så her er kroppen, ja. Basically. Da skal jeg vel ro. Da var jeg ferdig. Yay. Hva synes du? Eller, ok, hvordan har jeg... For vi møttes jo første gang for tre år siden. Tre år siden. Hvordan synes du jeg har forandret meg på de tre årene som person og som klient? Du, først og fremst en vanvittig mental forandring. Yes. Mm. Jeg ga mye mer fortere opp i starten. Det gjorde du helt klart nå. Men det endret seg i år. Ja, jeg tror det har skjedd noe siste året, virkelig. Det var... Tatt deg sammen mentalt, og så har du blitt vesentlig sterkere enn hvis du har vært for 3 år siden. Det er nice. Ja. Men alt endret seg. Jeg ble sterkere i kroppen når jeg ble sterkere her. Jeg bare bestemte meg hver gang jeg kom på trening at jeg skulle gjøre det bra da. Det hjelper å være litt innstilt. Ja. Har man lyst på en bedre fysikk, har man lyst på en bedre mental helse, så må man tross alt ha en liten innstilling der. Ja, så det er sånn jeg. Men tusen takk for i dag. Ses. Altså, vi gjør alltid sånn. Jeg hater å high-five, men det er deg. Jeg skulle si det til deg i dag, og da tenkte jeg, ok, det er kanskje litt mye, men du er nesten det nærmeste jeg kommer en bror. Fordi han er frekk mot meg, ofte. Jeg kan være frekk tilbake, og det gjør ingenting. Så det er bare sånn, du er litt sånn storebror, for du er litt sånn, hallo. Jeg kjenner selv. Ja? Kjenner selv. Bros. Ok, vi ses. Ok, ha det. Ha det. Så, det var dagens økt ferdig, og det som har vært med meg og trening til det, jeg har alltid vært slank, så jeg har liksom ikke følt at jeg må trene. Jeg har alltid vært trent litt. Jeg har ikke skjønt at det å trene faktisk er så sykt viktig for min mentale helse da. Og som Adrian PT-en min sa nå, det skjedde noen ting med meg i år der jeg bare bestemte meg for at ok, jeg vil ta tak i, jeg vil være den beste jeg kan være, sånn både som menneske inni meg, i sjelen min, men også fysisk. Så jeg begynner å bli, ja, sterkere enn det jeg var. Og i stedet så viste jeg jo at jeg hadde på meg høye sko og tampong. Jeg har faktisk mensen akkurat nå. Så vet dere det jeg har hatt. Jeg skal fortelle dere en ting om mensen. Og det er at, eller en ting som jeg har lært da, det er at etter mensen, etter du har hatt eggløsning og ikke blitt befruktet, så sørger kroppen din over et tap av et liv. Altså at du ikke blir gravid. Og derfor kan man bli deppet uka før man får mensen, for kroppen liksom sørger da. Altså det er jo helt sykt å tenke på. Men nå har jeg mensen, og da kjenner jeg alltid at det begynner å lette litt. Så jeg var jo veldig uheldig og hadde super PMS den uka jeg var i karantene, og nå bare kjenner at det begynner å lette, men jeg blør helt sykt mye. Jeg har den mest intense mensen jeg har hatt i hele mitt liv, tror jeg. Jeg fikk det i går, og det var sånn at jeg bare kjente nytt for den mensen. Og sjeldent føler man det jo sånn, for som regel kommer det litt blod, og så kommer det kanskje gradvis mer. Men nå var det bare sånn, fra sekund 1, bare sånn en foss, liksom. That's my life story. Så nå, i sted hadde jeg på meg høye sko og kjoler, og det var ikke måte på. Nå er jeg svett,
Og så det bruker jeg ikke. Jeg bruker ikke den kjolen lenger, basically. Så nå så skal jeg ta... Herregud, så hvite tenner det ser ut som her. Men nå så skal jeg ta på meg den strikka cardigan. Også fra kolleksjonen Nelle Skappel, som jeg legger link til under her i bioen. Og så skal jeg gå på... Jeg tenkte The Juicery og kjøpe meg en bowl. Og så skal jeg svare på noen spørsmål, blant annet om... Den siste bloggerne-episoden som handler om Vixen Blog Awards, det skal jeg svare på. Og et litt kritisk spørsmål jeg har fått. Så let's get dressed, the juicery, og så the juice. Ok, så planene endrer seg litt. Nå skal jeg heller dra til altså den evige kampen om å finne riktig lys å filme i. Men nå skal jeg se en fordra til Joe and the Juice, shocker, og møte Kasper. For han er her på grunn av lanseringen til Skappel. For han har jo sin egen herrekolleksjon, så jeg håper han har på seg en genser nå, sånn at jeg kan vise dere. Men et spørsmål som jeg vil svare på, som mange har lurt på, det er hva føler jeg etter den siste episoden av bloggerne som viser det som skjedde på Vixen Blog Awards. Dere kan ta en titt på episoden og det som skjedde på scenen der her. Kristin Jenny! Ok, først og fremst må jeg bare si tusen takk for denne prisen, for det er viktig å skrike høyt når man ser noe man er veldig uenig i, og når man ser at det kan skade mange der ute. Og så må jeg si at det er et paradoks at den samme bloggeren og det foretaket som jeg valgte å ta tak i, nettopp vant prisen for årets business, og også har mulighet til å vinne kategorien Årets blogger. Dette her handler om et kynisk apparat som utnytter og tjener fett på unge menneskers ukesikkerhet. At 9 av 10 jenter i 16-årsalderen har lyst til å endre på eget utseende og operere kroppene sine, det er faen ikke greit. Jeg håpet på endring da jeg satt og brautet inn i et jævla kamera, høygravid og jævlig. Og hva hjelper vel det når vi i tillegg får være med på en fucking Brazilian buttlift på TV2 i beste sendetid? Helt seriøst, hva faen er det vi holder på med? Nei, jeg er lei. Jeg er så jævla dritlei. Problemet er at du angriper enkeltpersoner. Ikke gjør det. Og for meg, jeg var der. Jeg levde den situasjonen. Så det, jeg ville egentlig ikke se bloggerne-episoden fordi jeg var redd for at det skulle gjøre meg trist. For når jeg satt i den salen, og sånn som jeg opplevde det personlig, selv om folk jo kom bort og var snill mot meg, opplevde jo jeg at folk jublet, og på en måte... Jeg følte meg liksom veldig stirret på, og nesten litt mobbet av et helt rom. Og man kan godt si, å, det var ikke mobbing, det var ikke... Men det var i alle fall det som var min følelse. Det var sånn jeg følte det. Så det spiller liksom ingen rolle hva det var, eller hva andre tolket det som. Min opplevelse av det var ganske vond. Og det å se episoden synes jeg var helt greit. Jeg blir litt irritert når jeg hører folk stå sånn og sier «Åh, vi er uenige med måten det ble gjort på, men vi er enige i budskapet». Når jeg vet at det er folk som selv opererer, men bare lyger om det, da blir det litt sånn «Ok, hyggelig for dere at dere kan leke engel». Men jeg kan ikke det, på en måte. Så ja, jeg så episoden, jeg spolte litt igjennom. Joakim sa at jeg burde se den, fordi at det var mange som sa mange fine ting om meg. Det satte jeg pris på, men for meg så er det litt sånn... Den dagen og den opplevelsen var ikke noen ting som jeg egentlig har lyst til å gå tilbake og gjenoppleve, eller leve igjennom en gang til. Og man kan godt kalle det fake, eller at jeg ikke underholder den debatten, men jeg bare... Det er å bruke min tid på noen ting som jeg synes... Ikke føre meg eller noen andre noen vei. Jeg er lei av den måten å snakke til hverandre på. Jeg er lei av mennesker som ikke møter hverandre med åpenhet og nysgjerrighet og empati. Men i stedet for bare, jeg har rett, du har feil. Jeg er ferdig med det. Og jeg er ferdig med den hendelsen. Og jeg kommer aldri, aldri til å dra på Vixen igjen. Altså aldri. Da folk får ha det gøy der uten meg. Og helt ærlig, den eneste som noensinne har gjort noen ting lol der, er jo meg. Jeg flasher, jeg har flasher pupene, jeg har blitt kjeftet på scenen, I've been there, done that, been hated, been
blitt ropt og buet ut av rommet, basically, var det jeg følte den forrige gang. Jeg måtte gå bakveien ut, fordi at journalister var klare for å hoppe på meg for å lage enda en sak. Livet mitt har for mye fint og for mange bra mennesker i livet mitt til det, sånn sorry. Men for å svare kort på spørsmålet, det var en helt forferdelig dag for meg. Jeg opplevde det veldig vondt og svarende og traumatisk basert på ting jeg også har opplevd tidligere i mitt liv. Så jeg utsetter ikke meg selv for det. Episoden for meg er hva enn den var. Min opplevelse av det var ikke positiv. Ah, jeg må prøve å ta imot de fine tingene i livet. Nå skal jeg møte kjæresten min. Vi har en spennende lansering på gang. Jeg skal på Joe and the Juice. Det vet dere at jeg elsker. Det er en nydelig dag. Skyfri himmel. Det er det jeg tar inn. Bilen, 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 bilen. Og der var hun parkert. Eller jeg hater når folk snakker om seg selv i. I tredje person, og nå skal jeg ta tak i at det er litt søppel i bilen, og kaste litt av det i hvert fall. Faen, ass. Jeg skammer meg. Jeg liksom, er jeg en rotet person, eller er jeg en ryddig person? Jeg tror jeg er hverken eller. Jeg velger mitt rot med omhu, og det blir i bilen. Med omhu. Jeg hører på henne. Hører på henne. Now I'm meeting my baby. Se forresten på... Ja, nå kan man ikke se, for jeg har jo spilt musikk, men det er verdens fineste bilde av... Hvorfor går ikke den musikktingen bort, egentlig? Verdens fin... Nei, det går ikke bort! Ok, verdens fineste bakgrunnsbilde av meg og Kasper fra kolleksjonen. Så som sagt, jeg legger link i bio. Det er verdens diggeste, fineste strikkeplagg. Og jeg var jo faktisk med Skappelfamilien til Italia i fjor. Så jeg har jo blitt sett at alt er gjort på en veldig fin, cruelty-free måte. Vært på fabrikken og sett alt, liksom. Jeg ville aldri ha promotert noen ting med mitt navn på som ikke hadde vært etisk forsvarlig med tanke på dyrene. Så det er ikke noe sånn australsk sau som blir behandlet helt jævlig som mange har sett. I've been there, I've seen it. You trust me på akkurat det. På, dere kan stole på meg generelt, men i hvert fall når det kommer til dyr. Så nå skal jeg samle med meg søppelet mitt og kaste det. Gå ut på ja, Bogstavens gater. Og møte Kasper. Her sitter vi, og det er noen som har spurt hvordan det går med avstandsforholdet, men ifølge min YouTube-kanal så har vi jo ikke et avstandsforhold. Vi er jo hele tiden sammen. Han har ikke ordnet seg på håret. Han er anonym frem til vi kommer hjem. Han er så fin på håret. Jeg har ordnet meg på håret. Nettopp. Jeg trodde du sa til meg at du ikke hadde ordnet håret, at du måtte inn og se... Jeg bare føler meg litt ufresh. Feels. Men du ser dritbra ut. Jeg synes du så ekstra fin ut i dag. Du er ikke på deg riktig genser. Jeg vet ikke hva jeg skal si til deg. Han blir helt matt. Jeg kan godt føle meg, men det går helt fint. Det er greit når det er ufresh. Han er satt ut fordi vi nettopp spiste, og han synes at jeg er så ekkel når jeg spiser. Nei, ikke du er ekkel. Jo, fordi jeg søler så mye, så han blir helt sjokkert. Han går bare rundt og tørker, og jeg er sånn, herregud, og du må slutte. Men greia er at jeg er ikke noe selv glad i at jeg griser liksom overalt. Tror du jeg er glad i at jeg griser? Nei, men du bare ser. Jeg er mer forsiktig. Ja, ja, ja. Jeg er i vårt forhold den som på en måte griser og mister ting, knuser ting, og liksom, jeg kan ta et plaster på et skuddsår, du vet, det er litt sånn easy peasy. Han er mer sånn ordentlig, systematisk. Hva da ser du på? Ser du på? Nei! Har jeg grisa? Jeg vil ta en porn av bongola da. Åh, nå er det bare snør. Det der er snør. Jeg vet ikke hva det der er for. Ok. Rap! Sexy. Hva er det som setter på? Hva er det du ikke kan? Han synes det er bra. Da går jeg til frisøren. Han skulle også til frisøren. Så skal vi på God Morgen Norge sammen i morgen tidlig. Så ja. Hair dresser. Ok, jeg var hos frisøren, åpenbart, fordi at jeg ser veldig mye fresher ut på håret nå enn det jeg gjorde i sted. Og nå har plutselig klokka blitt 5:30, så jeg er hjemme, og jeg skal sette meg ned og guess what, betale regninger og en parkeringsbot, som vanligvis i mitt liv. Og det jeg tenkte at jeg skulle gjøre nå var å svare på et lite spørsmål som var, hvordan får du til så mye hver dag? Jeg får knapt til jobb, skole og det sosiale på siden.
Jeg vet ikke hvordan liv det du tror jeg har, men jeg får heller ikke til jobb og skole og det sosiale på siden. Jeg har nok, jeg ikke så veldig mye sosial egentlig. Jeg jo automatisk sosial fordi at jeg har Kasper og møter han, men jeg henger ikke så mye med venner. Og jeg har en regel for meg selv der jeg kun tillater meg selv å henge med folk 3 ganger i uka, fordi jeg vet at hvis jeg henger oftere med folk enn 3 ganger, så blir jeg utslitt og klarer ikke da jobb. Men du må i alle fall se på livet ditt og tenke at jeg har så og så mye tid. Hva er det jeg vil? Hva er viktig for meg? Så da ville jeg kanskje tenkt sånn, er jeg sosial 1 gang i uka, så går det fint. Jeg må ikke være sosial hele tiden. Og alle har ulikt energinivå. Jeg har mye energi, men jeg er ekstremt avhengig av å sove. Det er veldig viktig for meg. Når jeg kommer hjem, så har jeg alltid på meg tøflene fra kolleksjonen min med My Muse. Som sagt, linket til den. Og det her er en gammel bukse fra, altså, Nelly eller Nike, den av de tingene. Og så er det en t-skjorte fra H&M. You know I love it, fordi at du kan se boobsen igjennom. Hei. Nå må jeg sette meg ned og jobbe litt. Og så skal jeg ringe og bestille deg burgeren om 50 minutter. Og så skal jeg lage noen stories, fordi at det er skappelanseringen vår. Tut og kjør! I want to be there and baby dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing... Kasper, jeg kommer hjem. Her er jeg. Så, nå har han også på seg genser fra kolleksjonen. Den Kasper heter den. Mm-hmm. Fordi den føltes mest sånn... Nei, det bare føltes riktig. Det var jo mange forskjellige typer uttrykk, men det her føltes nært mitt hjerte, så... Ja, den er superfin og deilig. Også min da, som er trygg, så... Sånn her ser vi ut i speilene. Min er en størrelse small, for alle genserne er jo litt oversized, og det liker jeg. Og han har på seg medium. Og du bruker medium til vanlig? Ja, bruker medium til vanlig. Jeg er cirka 1,84. Jeg er 1,58, if you can believe it. Nå skal han dra og kjøpe burger. Jo, det skal du. Og vet du hva jeg skal gjøre? Du skal... Bade. Ja, det var det. Bade og se på Real Housewives. Bade og se på Real Housewives. Fordi at nå er jeg så sliten at det er ondt i kroppen. See you. Nei, men... Ok, see you. Jeg går... Ja, det er bra. Så, as we speak, så holder jeg faktisk på å overføre en første del av denne YouTube-videoen til klipperen min. Ja. Dere liker jo når jeg forteller dere ting om hagen. Og det her har jeg kanskje vist dere, kanskje ikke. Men vi har fått lys opp trappa der, så det ser superfint ut på kvelden. Correct me om jeg har fortalt dere det, for det kan det faktisk hende at jeg har gjort. Så at jeg har null hukommelse, det var det jeg skulle vise dere et bevis på. Og i tilfelle dere lurte, nesesprayavhengigheten min, er der fortsatt? Det har liksom bare blitt en del av mitt liv, den nesesprayen. Hello darkness, my old friend. Jeg står nå på badet og har lagt frem kosebukser og tøfler fra My Muse til etterpå. Ja, som sagt, jeg linker alle disse tingene. Når jeg er i badekaret, så tenkte jeg faktisk at jeg kanskje skulle bleke tennene, og det her er ikke reklame eller noen ting. Jeg har i alle fall kjøpt tannbleking hos tannlegen nå. Nå skal jeg sette meg i badekaret, og jeg har en sånn regel, at jeg skal gjøre minst én ting for å føre mitt eget well-being fremover hver eneste dag, så... Egentlig hadde jeg tenkt å ta tannbleking, men den tror jeg gjemmer meg at jeg har brukt opp. Men nå fant jeg plutselig ingen av de sprøytene jeg vanligvis bruker. Nei, det fant jeg. Oh, there's a god. Så, i går tok jeg self-tan. Det er alltid litt merkelig lys når jeg fikk meg på badet, by the way. Jeg dro til tannlegen og fikk laget en sånn her skinne basert på mine tenner, og det var jo ganske dyrt. Men å kjøpe disse sprøytene med bleking er ikke så dyrt. Det er det å lage skinn. Så nå som jeg har skinnene, så kan jeg kjøpe igjen og igjen. Nå skal jeg sette meg i badekarret, og der vet dere jo hva som skjer. Dere vet at jeg har satt meg i badet, at jeg ser på Real Housewives, at jeg sitter der, så kommer Kasper hjem med maten, og så spør han meg hvorfor jeg sitter i badet, når vi egentlig skulle spise. Eller han vet jo det, men han tenkte sikkert at jeg hadde vært ferdig i badet nå, i stedet for at jeg sto her og snakket til dere om tannbleking. Well... Så vi snakkes. Der romlet magen min så høyt at jeg trodde noen sto bak meg og snakket i gang igjen. Uansett. Eller vi snakkes når jeg er uten sminke og ute fra badet. Om 3, 2, 3. Ja, det ser ikke så annerledes ut, for jeg lot
løsvippene fortsatt være på samt øyensjukken. For jeg synes den var så fin, så det er kun huden som er uten sminke nå, og så tok jeg på meg glød, bla bla bla, dere vet. You know how this thing goes? Jeg er jo veldig glad i å dekorere huset mitt med bilder av meg selv, og det er så fint å nå ha Kasper på et bilde. Og ja, endelig er han på et bilde. Det hørte så utrolig rart ut. Men ok, så nå venter jeg jo på at Kasper skal komme hjem med burger. Og åpenbart er det mye for han også nå, med både jobb, studie, pendling og nå skøppelkolleksjon. Så jeg skrur av kamera her, for det første vi skal gjøre i morgen tidlig er jo God morgen Norge, og da vil jeg at... Du vet, man skal gå inn i det med litt sånn zen-innstilling. Så, lik videoen min her. Trykk tommel opp om du liker videoen min på YouTube. Jeg skal sitte her i sofaen og se på Real Housewives of New York. Og så snakkes vi veldig snart, og jeg er superglad i dere. I know you're acting stupid.